Kamlin, du på ditt første landsmøte i Arbeiderpartiet. Hvordan har det vært så langt? Det har vært veldig spennende. Det mange gode debattanter og innlegg som blir holdt her. Det mye man lærer, mye godt som kommer frem. Det kan bli litt lange dager, da, så kan det bli litt slitsomt, men alt i alt så er det kjempegøy og spennende og lærerikt. Du har også vært på talerstolen og snakket til landsmøtet og til statsministeren. Hva var din beskjed under dette landsmøtet? Jeg har snakket om lovfestet rett til heltid, og at vi må gå inn for det. Det som har blitt lagt frem av utvalget, det er godt, men det er ikke bra nok. Så jeg har lagt frem AUF sine krav i denne saken. Hvordan er din kamp videre på landsmøtet for å få gjennom sakene i morgen? Nå har vi fått veldig mye gjennomslag for Oslo-delegasjonen står for, Oslo Arbeiderparti. Så nå jobber vi opp mot dem for å få gjennomslag for AUF-sakene. Vi har ikke vedtak på alt sammen, og nå det er jo distriktspolitikk. Men vi jobber internt i delegasjonen med å få gjennomslag. Tarjei, hva er dine forventninger til dette landsmøtet? Har du hatt det fint så langt? Ja, så langt så har det vært veldig bra. Jeg håper at Arbeiderpartiet kan vedta veldig mye god politikk, blant annet for Finnmark sin del, for verdiskapning i nordområdene, men også for ungdom generelt i Norge. Hva er dine og Finnmarks delegasjonens viktigste saker under dette landsmøtet? Nei, altså den viktigste saken for Finnmarks delegasjon, det er jo helt klart at landsmøtet må si nei til postdirektivet. Det vil være å innføre postdirektivet i Norge, det vil være svært distriktsfientlig. Finnmark er ikke lagd for markedsløsninger. Man trenger statlige løsninger i Finnmark. Du er også kandidat til fylkestinget i Finnmark. Hvordan ser du for deg at valgkampen i Finnmark vil gå til høstens valg? Nei, den blir veldig tøff. Jeg er på kampplassen til fylkestinget, så alle AUF-erne i Finnmark må legge ned en veldig stor innsats. Samtidig så er det også viktig at ungdom i Finnmark bruker stemmeretten sin og gjerne stemmer på Arbeiderpartiet.